Hei kjære vittner, velkommen til denne her videoen. Sånn som dere vet, så pleier Even å legge ut videoer sent i forhold til når de ble filmet. Det kommer til å se i denne videoen her når Even reagerer på en som reagerer til våre videoer. Og Even filmet denne videoen når han var i England for 2 år siden. Og derfor var ikke jeg med igjen. For de som ikke vet det, så har jeg og Trond holdt på med YouTube siden oktober 2015. Og som de fleste andre youtubere, tror jeg, så startet vi ganske cringy. Så etter nesten 1,5 år siden den ble lagt ut, så har jeg funnet den. Youtuberen Deilig med Prell har lagt en video om oss i serien sin Ukens Prell. Dette er tydeligvis hans andre video, og dessverre siste til nå. Beskrivelsen starter med «Jeg har lungekreft, så please se hele videoen». Videre sier han om du liker sommerkrem og vlogger, er ET Brothers noe for deg. Jeg tror det stemmer litt fremdeles, men du glemte sjonglering. Sjonglering er jo grunnen til at jeg og Trond startet med YouTube i utgangspunktet. Så jeg håper at du reagerte til noen av sjongleringsvideoene våre. Og til slutt står det, please ikke spre hat til youtuberen jeg lagde videoen. Tusen takk. Vi har fått en del hat, så det er deilig at det er minimalt nå. Jeg lager ikke disse videoene for å angripe personer, men for å kritisere videoer og kanaler. Takk. Jeg vet at kanalen var veldig kritikkverdig på den tiden. Så da går vi over til reactionen. Dere, det er ikke ukens prell lenger, det er ukens sigg. Oi, sann. Og nå bytter jeg navn til Krefty is here. Krefty is here. Jeg føler meg som den største kreftpasienten i hele Norge. Husker dere Vixi, eller? Vixi. Jeg fant en mye bedre kanal. ET Brothers. Takk. Oh yeah. ET Brothers har så mye kreativitet i videoene sine. Hva er livet? Ja. Livet, sånn er det. De lager høy kvalitet vlogger, det er liksom, jeg har aldri sett noe bedre. Hei, jeg er Even. Jeg er Trond. Og til sammen så er vi ET Brothers. Og så lager de selvfølgelig de beste seriene. Ja, selvfølgelig. Hva? Ja, se. Ikke nok med det, så har de giveaway, der de gir bort Lego. Det vi skriver vekk denne gangen er også en til legomaskin. La oss ta en titt på en av de aller beste videoene de har. Peel, banana, peel. Å nei, ikke bananen igjen. Peel, banana, chop, banana, chop, chop, banana, mash, banana, mash, mash, banana, eat. Damn, Daniel. Du vet det er hardcore når du hører hardcore musikk. Jeg vet ikke. Ja, det er hardcore. Dette er sånne unger som ikke får lov av foreldrene sine å spille Garfield-kart fordi det er så seksuelt. Jeg fant nettopp ut hva han gjør. Bra. Han sjongler med kamera. Ja, stemmer. Eller noe sånt. Jeg vet. Poenget med det der var egentlig... Hva var det for noe? Det var egentlig at det skulle virke badass eller noe sånt, I guess. Så her har vi da Hulk, vi har det svenske flagget, og så et eller annet ting jeg ikke sitter med meg. Ja. Sommerkrim. Ja, sommerkrimmen. Og den der var det så sykt kjekt å smake. Det var sykt kjekt å lage sommerkrimmen. Du burde starte på episode 1.
Yo! Hei. Hei. Wow, så du det? Han dabba. For det er jo ikke en overbrukt meme. Oh shit, det var fulltreffer. Jeg har et par spørsmål til deg. Jeg vet det at du og Trond har... jeg vet det at du har vært litt irritert på Trond i det siste. En ride. Du kan se... Jeg lurer på flere ting, faktisk. Jeg lurer på, en av dem er... Heter den Tran? Eller Trond? Jeg tror det er Trond, men... de klarer ikke å prate, da. Ikke at jeg er bedre, men... Så de sier jo Tran. Dritbra. Hva er det du skal ha penger til? Jeg tenkte å ta en brus. Du skylder meg jo sånn masse for den pizzaen du fikk, den brusen, isen i går. Og colaen, og fantaen, og spriten, og spriten, og øl. Åh, morsom som nevner øl oppi det hele. Takk. Yeah. Hva? Jeg gidder ikke at du skal være sånn her. Jeg går. Jeg kan jo ta den tilbake. Du gjør ikke det. Jeg er ikke helt sikker på hva som skjedde i det klippet, for det virker som de spilte inn stemmen til den ene på nytt, men ga det ikke å spille inn den andre. Det stemmer, for det var så fryktelig mye vind. Du, hvorfor drar vi ikke bort til Kevin i samme slengen? Han bor jo rett der oppe. Fordi at... Jeg klarer ikke å følge med på hva de to snakker om, fordi det er et eller annet baki der som distraherer meg. Kevin er syk, og jeg tror ikke det blir noe særlig bedre av å høre at han er død. Jeg tror ikke at det har vært så mye sånt i de neste krimene og sånt, så... Ja, vi har forbedret på det. Ja vel. Ja. Hvem drukner Trond? Følg med i neste episode. Det var Sommerkrim episode 4. Hvis dere vil se på resten av Sommerkrim-episodene, så gå over til E.T. Brothers, fordi... Yeah! Det var noen bra memes, da. Tusen takk for at du lagde den der videoen til oss. Tusen takk for at du så på denne videoen. Sjekk gjerne ut de 3 andre fanvideo-reactionene vi har laget. De er temmelig dårlige, jeg så det igjen nå nylig. Så ja, det kommer til å se hvor mye dårligere content vårt var da før i forhold til hvordan det er nå. Hvis du har lyst. Hvis ikke, sjekk gjerne ut noen av våre nyere videoer eller englandsvloggene, så snakkes vi i neste video. Ha det!